Hei alle sammen, velkommen til webinar, der vi skal presentere Gyldendal sin nyutgivelse, kliniske undersøkelser fra hode til tå, en håndbok for sykepleiere. Det er den boken dere ser på bildet her. Mitt navn er Synnøve Videvold Lindeberg, og jeg er redaktør i Gyldendal Akademisk. Jeg har bakgrunn som intensivsykepleier, og jobber nå med å lage lærebøker som skal gi studentene et godt teoretisk grunnlag i sykepleieryrket. Det som motiverer meg mest er når vi klarer å knytte teori til praksis, og at vi får studentene til å skjønne sammenhengen mellom de ulike fagene, men også internt sammenheng i et fagområde. Og derfor har det vært skikkelig gøy å jobbe med en bok som gjør nettopp dette, og som i tillegg tar i bruk teknologi som et pedagogisk grep. Først litt sånn praktisk informasjon. Det ble sendt ut en QR-kode i går om nedlastning av Ludenso-appen. Så hvis dere ikke har fått lastet den ned, så er det flott hvis dere gjør det nå. Dere ser QR-koden på bildet der. Spørsmål, de skriver dere i chatten, og på slutten av webinaret så skal vi besvare dem. Og de vi ikke får besvart, de tar vi skriftlig etterpå. Og så skal jeg informere at webinaret blir tatt opp, og hvis dere har kollegaer eller andre som burde se dette her, så er det mulig å dele det etterpå. Så i dag så er vi så heldige at vi har med oss Marit Mauseth. Hun er fagredaktør og forfatter av boka, som hun har skrevet sammen med Lene Elisabeth Blekken, Susann Saga og Hanne Cecilie Johnsen. Marit, hun er universitetslektor ved NTNU, og hun underviser i sykepleie med fokus på undersøkelses- og vurderingskompetanse hos sykepleiestudenter og sykepleiere. Vi har også med oss Ingrid Skrede, som er medgründer i Ludenso. Og Ludenso tilbyr en løsning der vi som forlag får muligheten til å berike bøkene våre med utvidet virkelighet, i form av video, lyd, 3D-bilder, quiz og ja. Og Ingrid, hun skal veilede dere gjennom de digitale ressursene i boka. Men først, Marit, vil du fortelle oss litt om hvorfor dere ville skrive denne boka, og hvorfor den er viktig for sykepleierstudenter og sykepleiere? Ja, det her var jo motivert ut ifra at vi så at det var behov for noe mer praktisk redskap, både i undervisning, teoretisk undervisning, og kunne trekke det inn i ferdighetstreningssimulering og over i den praktiske hverdagen som en sykepleierstudent står i, men også en sykepleier står i. Tidligere så har vi forholdt oss til amerikansk litteratur, som er absolutt solid, men prøve å få det til å bli litt mer som språklig, lettere tilgjengelig, og få til en bok som var lett å bruke for studenten på de ulike nivåene. Så etter en lang prosess så tror vi at vi har nå klart å få til en bok som er lett å forstå sånn språklig, og kan brukes både teori og praksis. Og med det da kan vi styrke både trygghet, mestring og fagkompetanse helt fra starten på et sykepleierstudie ut til mer avansert sykepleie. Så bra. Jeg vet jo at du de siste månedene har brukt denne boka her litt i undervisningen din. Kan du fortelle oss litt sånn konkret hvordan du har gjort dette? Ja, det her startet jo allerede når liksom tanken kom i hodet. Hvordan kan vi integrere sånne ting i undervisning? Med mine medforfattere og andre kollegaer så holder vi jo kurs i de her kliniske undersøkelsene og vurderingene. Så her tidlig i starten så begynte jeg å integrere det her teoretiske med den praktiske biten. Det vil si at i den boka her så kan du ta ut bare abdomen når du har en ferdighetstrening for eksempel på stell, og så kan du samtidig da gå igjennom hvordan du undersøker abdomen på det grunnleggende fra sitt første semester, men også til det mer avanserte kliniske. Det er også supert å kunne bruke det i en kombinasjon med andre fagpersoner på din utdanning, altså for eksempel anatomifysiologi eller patofysiologi, fordi at du kan bruke de her anatomiske beskrivelsene som finnes digitalt. Du kan bruke også den anatomiske, teoretiske fremstillingen som er lettere å forholde seg til enn for eksempel tyngre anatomiske bøker. Vi legger vekt på at boka må brukes sammen med annen litteratur for å heve seg opp på det nivået du skal være på i hver del av studiet da.
Så bruk tilleggslitteratur og den andre litteraturen som aktuell i sykepleierutdanningen. Så det kan ikke brukes som en egenhendig bok. Du må ha fagkunnskaper for å kunne bruke den. Jeg har sett at hvis du bruker den i ferdighetstrening, for eksempel respirasjon og sirkulasjon, så kan du ta fram den boka her som student, og så kan du bare si til studenten hvordan nå kan du tenke deg å auskultere for eksempel lungene på en pasienten her, og da vil det være en medstudent for eksempel. Og da vil jo studenten være ganske selvstendig i å bruke boka, og det kreves mindre fra såkalt novisen til å vise det. Dette jo ren overføring til da bruk i alle slags type klinisk praksis, for eksempel hjemmetjeneste, som kanskje den mest selvstendige funksjonen vi har som sykepleier. Vi har distriktet som har lang vei til sykehus og støtte, der du som selvstendig. Og da får vi dratt denne tråden både altså fra teori inn i praksisskolen, ut i praksis i hverdagen til en sykepleier. Vi har også lagt vekt på det her å ha normale og unormale verdier. Og det her går på erfaringer med å ha studenter som finner veldig fort ut hva det normale er, for det det de først og fremst øver på, men hva det unormale vil være. Og det unormale skal gi bare et innspill til at nå må vi kontakte mer helsehjelp, uten å kunne sette nødvendigvis en diagnose. Det skal være da en hjelp til å kombinere det med den allerede fagkunnskapen du har, og være nysgjerrig på å finne ut hva det som kan være utfordringer for min pasient. Så boka jo delt inn i de ulike organsystemer, og avsluttes med en helhetlig vurdering. Og da blir det jo opp til den som har pasienten å se om det nødvendig å gjøre en del eller en hel undersøkelse. Flott. Altså, vi jo veldig stolte av at vi nå kan tilby en så konkret og dekkende håndbok da, i kliniske undersøkelser. For det jo som du sier da, at det veldig nyttig hvis en står alene i hjemmesykepleien og kunne gå inn og se en video på hvordan en skal gjøre en undersøkelse. Og det gir jo et veldig mye bedre pedagogisk grunnlag hvis du kan lytte til lungelydene, hvordan de høres ut, hva normale og unormale lyder i boka i stedet for å bare lese teorien. Så vi har absolutt tro på at det et godt pedagogisk grep. Og da tar oss jo egentlig videre til deg, Ingrid. Kanskje du kan fortelle oss litt om AI-teknologien, og hvordan dette her tilgjengelig for studenter og undervisere gjennom boka? Jo, veldig gjerne. Tusen takk. Og veldig hyggelig å jobbe sammen med dere på dette prosjektet. Det veldig givende å få bidra til at flere sykepleiere skal kunne lykkes. Og jeg har laget en presentasjon, så skal vi se nå da, om jeg får den opp på skjermdeling her. Skal vi se. Dere får si når dere ser den, så ikke jeg sitter her og ser på min egen presentasjon alene. Ja, det greit, Ingrid. Super, det så bra. Skal vi se. Så jeg da en av gründerne i Gludenso, og vi et teknologiselskap som holder til i Oslo, som jobber med forlag for å gjøre læreverktøyene mer inkluderende. Så vi jobber blant annet med Sage og Cambridge og Oxford i tillegg til Gyldendal, og veldig stolt over dette prosjektet her da. Og veldig kort forklart så kan man jo si det at sånn som læring fungerer i dag, så det en del elever som føler at de ikke helt lykkes med dagens metoder. Så hvis man peker på internasjonale studier gjort i USA, så ser man jo at sånn som blant medisinstudenter og sykepleierstudenter, så det dessverre mange som dropper ut i løpet av studiene sine, og som ikke ender opp med å fullføre. Og av de studentene som går i skolen i dag, så det jo mange som har læringsutfordringer. Det kan være mange forskjellige barrierer, men opp mot 10% har det man kaller dysleksi og dyskalkuli, som gjør det vanskelig for de å henge med tradisjonelle læringsverktøy. Så for å kunne bidra til at disse skal føle mer mestring, samtidig som elever uten nødvendigvis læringsbarrierer også skal føle på mer engasjement, så har vi laget en app som kobles opp mot læringsverk. Vi tenker at læringsboken skal stå i sentrum, og det der pensum og det der man har en fullstendig oversikt av hva man skal gjennom. Så dette med på å støtte opp som støttende ressurs, hvor elever får tilgang på
3D-modeller på Proutaboken og kan se i dybden av et øre, eller de kan se videoer som beskriver bedre det de nettopp har lest. De kan få tilgang på linker til alt fra skjemaer som beskrevet i boken, til quizzer for å teste kunnskapen sin. Dette her er ressurser som lages kobles opp med boken av forlaget, så det er jo forfatterne og flinke folk som Synnøve her, som har suttet med dette og sørget for at det har kommet til live. Og etter hvert så vil vi også kunne få litt innsikt i hvordan disse ressursene brukes, som gjør det enklere å bygge videre, og sørge for at bøkene blir enda bedre i fremtiden. Og fordelen med å bruke denne teknologien er at augmented reality har vist en økning i hukommelse. Man har opp mot en 25% økning i recall accuracy, og det er jo fordi det er veldig levende. Så når du får liksom se en hudcelle poppe ut av boken din, når du får utforsket den selv, så er det en ganske mye mer sånn voldsom opplevelse enn å bla gjennom bilder. Og denne økte hukommelsen, den gjenspeiler seg også i karakterer, hvor man ser at de elevene som har tilgang på ofte kan få opp mot 29% høyere karakterer. I tillegg til at det har en veldig stor effekt på oppmøte, hvor i en spørreundersøkelse viser det seg at 87% av elever sa at det var mer sannsynlig at de ville møte opp i timen hvis de fikk bruke AR. Så det er jo veldig hyggelige tall. Jeg skal vise hvordan det virker. Jeg er Frida, 20 år. Ingrid, nå forsvant lyden din. Ja, spiller ikke... Bare ta den fra start, du. Det går bra. Spiller ikke lyden fra selve videoen? Jo, så lenge du ikke har muta. Ja, så hvis jeg muter meg selv. Ja. Ok, beklager hva du sier fra. Ok, vi prøver en gang til. Her har vi vært på Oslo Met og intervjuet en elev som bruker den appen. Så dere kan se her nå hvordan hun bruker det samme med sin bok, og hva hun sier om det da. Og så håper jeg dere hører lyden. Jeg er Frida, 20 år og går 3 år på sykepleien. Jeg synes Ludens og Explore-appen var veldig lett å bruke, i form av at jeg kan skanne med telefonen, og så kan jeg også gå i innholdsfortegnelsen og finne enkle skjemaer og sånt, utifra hva jeg trenger da. Så jeg synes Ludens og Explore-appen er lettere å bruke, for da får jeg se ting mye mer visuelt. Jeg kan zoome inn på forskjellige objekter, jeg kan se liksom mye mer nøye på, for eksempel hvordan blodstrømmen i sirkulasjonssystemet fungerer da. Så den er veldig lett å bruke når jeg skal gå inn i dybden på ting da. Så når jeg skal bruke appen, så går jeg først inn på kamera på telefonen, skanner QR-koden som ligger bak i boken. Videre så kommer jeg til appen som jeg allerede har lastet ned. Så kan jeg da velge å skanne boken og videre bla opp til hvilke AR-modell for eksempel jeg vil bruke. Bare holde liksom mobilen over den, og så vil han poppe opp på skjermen min da. Ja, da håper jeg at den videoen streamet greit hos dere også, og at den ikke behaket og at dere fikk lyd. Jeg ser svak nikking, så jeg tar det som at det gikk bra. Men det som er hyggelig her er jo å se og snakke med Frida og høre at dette hjelper hun veldig med å forstå ting som kan være litt abstrakt og komplekst. Sånn som å skjønne hvordan blodet beveger seg gjennom hjertet og forstå prosesser som skjer i kroppen da. Og hvis dere har lyst til å prøve, så har vi jo satt ut en e-post i forkant med tilgang til appen, som dere kan teste ved å laste den ned. Den er gratis, så dere kan enten skanne QR-koden, da vil den be dere om å laste ned appen, eller så kan dere søke i App Store eller Google Play på Ludenso Explore. Jeg tenkte jeg skulle gi dere litt tid til å ordne det, og så kommer vi til å sende ut et skjermopptak av dette webinaret i ettertid, og slidesene. Så de som ikke rekker å teste det nå, eller ikke har mobilen klar, de skal få prøve etterpå. Så ikke vær redd for det. Og her har dere da en flott bokside, som er et utkast fra den ordentlige læreboken, som er sånn at når dere har lastet ned appen og fått tilgang på boken i appen her, så kommer dere til en sånn skanneside. Og hvis dere holder den skanneren over boksiden,
så vil dere se at her kommer det ut en 3D-modell av lunger og et hjerte som dunker med små hvite baller rundt som du kan klikke på og lese om akkurat det som vist her på tegningen. Men her får du det i 3D, så det enklere å skjønne hvor disse lyttepunktene på hjertet faktisk da. Og så vil dere også kunne, nå skal jeg hoppe videre til neste slide. I stedet for å skanne en bokside, kan dere også gå her, nede i høyre bunnen av appen, så står det content, og her vil dere også se alt innholdet, som da hører til boken, hvor dere vil få en sånn completion bar, som motiverende for studentene, for å skjønne hvor mye har de faktisk vært gjennom av det de skulle oppleve i boken. Og her det alt fra skjemaer til 3D-modeller. Og avslutningsvis tenkte jeg kunne vise dere et verktøy dere har tilgang på gratis gjennom Gyldendal sin side. Og det en løsning som lar dere vise det på storskjerm i klasserom, så dere ikke avhengig av mobil og tablet i timen, men at dere faktisk kan dra opp en webviewer og sånn klikke på for eksempel 3D-modellene, og rotere på de og zoome inn på de og vise sånn som her, hvor settekjertelen ligger, og diskutere det i timen da. Så alle disse ressursene hører sammen med boken, og du finner de ved å skanne bakerst i boken med mobil, eller ved å gå inn på Gyldendal sin side og finne den. Så da vi over på spørsmål. Jeg har laget en liten poll, skal vi se, som jeg tenkte jeg skulle prøve å få delt med dere nå. Supert hvis dere vil svare på den. Den anonym. Skal vi se om jeg får til å launche den. Ingrid, tror du bare vi kan vente litt minutt, så går du tilbake til det skannebildet, for det kom på chatten her at de ville gå tilbake til skanning. At vi bruker et par minutter til der. Det ikke noe problem. Skal vi se. Da må vi bare få... Ja. Bra dere sier fra. Skal vi se, vi kan ta den på skannerbokfilmen. Hvordan hopper vi bakover her da? Skal vi se. Her. Der. Vi kan gi dem litt tid der, for da kanskje de bruker litt tid på å laste ned den. Selvfølgelig. Det går helt fint. Kanskje du i mellomtiden, Synnøve, har lyst til å dele hva ditt første inntrykk var når du så dette første gang, hvis du husker det? Ja, akkurat første inntrykket mitt kanskje litt vanskelig å huske, for første gangen jeg så det var vel i forbindelse med barneskolebøker da. Ja. Og det blir jo på et litt annet nivå. Det jo mer typ at du ser en dinosaur, hvordan den beveger seg, komme ut av boka. Og det jo noe som nå ført videre i Aftenposten Junior blant annet. Men jeg tenkte på ideen med en gang, og tenkte at sånn for sykepleierfaget, så tror jeg det kan være veldig, veldig nyttig. Det første jeg tenkte på var det med de 3D-figurene. For eksempel, hvis du har en 3D-figur av abdomen, og kunne trekke inn og ut, sette sammen organer, og se hva som ligger bak, og hvordan ligger bukspyttkjertelen i forhold til de andre organene, og faktisk kunne vri litt rundt på ting, veldig lærerikt. Men så tenker jeg også at det som veldig verdifullt de der lydfilene. Både altså, lytte på lungene, lytte på hjertet, hva de lydene du hører. Det ikke så lett å lese seg til den der subdub på hjertet, men hvis du kan få høre det, så gir det en helt annen læring, altså. Så jeg tenker det veldig verdifullt for bøkene. Og så det veldig enkelt verktøy å bruke. Og så det med verdien da for underviseren, at de faktisk kan trekke dette opp på storskjerm og bruke det i sin undervisning. Ja, det kommer til spørsmål her, Synnøve, om faktisk man kan repetere hvordan vi gjorde det. Så hvordan fikk vi 3D opp for å bruke i forelesning i stedet for mobil? Ja, Ingrid, kan ikke du bare gå på neste slide? Jo, og så hva heter den siden hvor dere har lærerressurser på Gyldendal? Ja, på Gyldendal så har vi noe som heter Foreleserbiblioteket. Og der det gratis ressurser til undervisere, og der ligger også dette som hører til den boka her. Så der kan dere gå inn og finne det. Det noe vi kan sende de link til?
Jeg kan sende deg link til det. Så jeg vet ikke om det var den siden hun etterspurte. Jeg lurer på om det var den med den webvieweren, nei. Ja, så det er den jeg viser her Ja, nå. du har, Så snart man har linken kan man klikke seg inn på alle ressursene. Så hvis vi kan dele den linken her eller på mail etterpå, så kan de jo leke seg med det på PC-en i stedet for på mobil. Det var veldig hyggelig at Deborah fikk appen til å fungere. At det var en utfordring med QR-koden. Så det er greit for alle, hvis noen får spørsmål om dette med QR-koden, så er det bare å søke opp Ludenso Explore i App Store. Så finner dere appen og kan søke på Gyldendal. Så skal vi sjekke opp i dette med QR-koden på vår side. Og så skjønner jo vi jo at nå er det litt kort tid til å få prøve, og nå fikk dere bare prøvd en bokside. Men hvis dere er undervisere og tenker at dette er en bok som kan være aktuell, så går det an til å gå inn på våre nettsider og så bestille et vurderingseksemplar. Og da får hun virkelig tid og mulighet til å sitte her og teste dette her i fred og ro. Og den QR-koden ligger også i omslaget på boka da. Da tenker jeg vi skal gå til den pollen din da, Ingrid. Ja, skal vi se. Da trykker jeg stop sharing, så jeg får til å dele poll i stedet. Eller kanskje jeg klarer å gjøre begge deler? Nei, skal vi se. Sånn. Skal vi se. Da skal jeg ha launchet en poll. Får dere opp noen spørsmål her? Bekreftet at jeg har fått den, ja. Ja, så bra. Nå ser jeg at det begynner å komme inn svar her, så det lover jo godt. Så gir vi dere, skal vi gi 2 minutter da, til å svare på den. Nå ser jeg over halvparten av dere har svart, så hvis dere har spørsmål til oss som dere vil at vi skal svare på, så kan dere skrive de i chatten her nå. Så kan vi bruke de siste 5 minuttene på å svare på spørsmål om boken, om hvordan man kan få litt triks og tips til undervisning, eller ja, andre praktiske ting dere måtte lure på. Jeg kan jo da bruke anledningen til å si at vi også har en podcast der Marit forteller mer om boka, som ligger på Fagbokpodden. Så hvis dere ønsker litt mer informasjon om boka og teknologien, så er den fin å høre på. Den varer vel i 20 minutter. Og så kan jeg også si at en ting er at jeg kan kjøpe eller bestille vurderingseksemplar, men hvis dere ønsker å kjøpe boka, eller lurer på andre ting med boka, så er det akademikere veldig behjelpelige. De har satt seg inn i dette her. Eller så selges den jo i alle andre bokhandler også, da. Og så er det jo en morsom teknologi som utvikler seg fort nå, så det som er mulig i dag vil jo kunne endre seg de neste kommende årene også. Så det er veldig kjekt å kunne bruke det inn i et så givende fagområde, og så få tilbakemeldinger fra studentene, og så se hvordan vi kan gjøre ting bedre og bedre. Så denne appen er under kontinuerlig utvikling. Så hvis noen av dere prøver den ut og tenker at det var noe jeg ikke skjønte helt, eller det var litt vanskelig, eller dette synes jeg var veldig kult, så må dere også bare sende oss tilbakemeldinger på e-post etterpå, enten til Synnøve og de hos Gyldendal, eller til oss i Ludenso. Så jobber vi hele tiden for å forbedre både lærerløsningen på web og appen som elevene bruker da. Jeg kan jo legge til en liten ting i forhold til bruk av boka, fordi at jeg sa jo introduksjonsmessig at boka kan brukes på alle nivåer. Og det vil jo også gjelde hvis at du er en erfaren underviser eller sykepleier, at du kan også legge det selv på det nivået du har den du underviser i.
I forhold til hva slags type avansert klinisk undersøkelse tar du helt fra det mest grunnleggende, og da vil jo denne teknologien med å vise for eksempel huden være glimrende. Hvis at du ukjent med hvordan hudens oppbygging så kan du ta det først, før du går videre for å forklare hvorfor skal vi gjøre sånn og sånn på tiltaket til pasienten. Og så undersøker vi huden da, etter å vite at anatomien ser sånn ut. Det jo også for hvert kapittel et avsnitt om eldre, og eldres normale endring i forhold til de vitale organene. Som kan også være veldig nyttig, da det jo de fleste med litt høyere alder som vi møter i helsevesenet. Tenker da fullfører jeg den pollen her. Ja, nå ser jeg det ikke flere spørsmål i chatten her, men det noe dere lurer på, enten det gjelder boka, innhold i bok, eller det teknologien, så bare ta kontakt. Dere finner kontaktinformasjon til meg på Gyldendal sin nettside, og jeg kan videreformidle til Ingrid og ta det med Marit hvis det nødvendig da. Så da tenker vi gjennom dagens program her. Så da vil jeg bare si tusen takk for at dere kom og hørte på, og tusen takk til Marit og Ingrid som kom her og delte innsikt og kunnskap. Og takk til alle dere som står på for å lage kunnskapsrike sykepleiere der ute.